Det dessverre slik at vi ikke har noen grunn til å være veldig fornøyd med våre HMS-resultater. Vi opplever dessverre, til tross for veldig mye godt arbeid der ute, at folk skader seg og i verste fall mister livet på våre arbeidsplasser. Og det ingenting som verre for en leder når vi opplever at noen av våre, enten våre egne ansatte eller også våre underentreprenører, ikke kommer hele hjem til sine kjære om kvelden. Og her spiller verneombudene en helt essensiell og viktig rolle. De valgt blant håndverkerne. De kjenner arbeidsoppgavene, de kjenner tonen på arbeidsplassen, og de de som mest egnet til å skape den nødvendige undervarme, det vil si engasjement, hos de det virkelig gjelder, de som ute i den operative virksomheten. Det å være verneombud en meningsfull jobb, men svært krevende jobb. Du skal jobbe mot andre kulturer. Du møter folk fra andre nasjoner, Tyskland, Polen, Portugal. Og det andre hierarkier. Du skal jobbe mot byggherre, med SHA og sikkerhetsanalyse. Det ikke støtter like enkelt, men stort sett så går det greit ihopes. Arbeidsmiljøloven definerer tydelig hvilke plikter og rettigheter verneombudene har. De ved siden av ledelsen, den viktigste aktøren når det gjelder å ivareta helse, miljø og sikkerhet på arbeidsplassene. Verneombudene har blant annet både rett og plikt til å stanse arbeid når det akutt fare for liv og helse, og de beskyttet av loven sånn at det å stanse arbeid ikke skal medføre konsekvenser. Ordningen med verneombud fungerer variabelt. Noen steder fungerer det dessverre dårlig, men veldig mange steder fungerer også veldig bra. Vi ser at der hvor det fungerer bra, så er det blant annet på grunn av at det et godt samarbeid mellom verneombudet og ledelsen. Det som skal til for å lykkes som verneombud, det å oppnå tillit mellom ledelse og gutta ute og byggherre. Og ha god kommunikasjon, så du kan bli stolet på og du kan utføre en fin jobb ute. Det også viktig at du tør å si ifra. Hvis du ser at det noe som ute, som går, ferdig med å gå gærlig ute, si ifra før det skjer noe gærlig. Det ikke farlig å si ifra for verneombud. For meg det tre viktige momenter for å lykkes som verneombud. Det første at verneombudet må huske at verneombudet representerer alle arbeidstakerne. Det andre at verneombudet må være både kompetent, men også uredd i utførelsen av vervet. Og det tredje at verneombudet må legge stor vekt på samarbeidet med ledelsen. Ledelsen må også tilrettelegge for å bruke verneombudet på en god måte, og jeg pleier å si at ledelsen får det verneombudet som de fortjener. Først og fremst forventer jeg av verneombudene at de har et klart engasjement, og ikke minst en veldig klar forståelse av den rollen de har om å ivareta kollegenes liv og helse. I tillegg så må de være glad i mennesker, og de må opptre som rollemodeller slik at de en person som de andre ser opp til. Videre så må de også ha evne til å si stopp. De må ha en styrke slik at de kan stoppe arbeidet når situasjonen krever det, og vite at de min fullmakt til å gjøre det. For å gjøre jobben min enda lettere, så det for å heve kompetansen på HMS og komme fortere inn i prosjekt på oppstart, og være med og sikkerhetsklarere der. Min utfordring til dere at dere på prosjektet tar en diskusjon om hvordan dere i enda større grad kan utnytte den ressursen som verneombudet. Lykke til!